Jeg husker liksom første gang jeg hørte om Kids in Crime av Kenneth. Vi sto på bar, vi sto på hærverk og tok en øl, og så nevnte han bare sånn så vidt at ja, jeg tror kanskje Jakob Oftebro skal være med, og da hadde ikke jeg fått rollen eller noen ting, og da husker jeg bare sånn. Og så fikk jeg rollen, og da var jeg enda mer sånn, ok. Monica, vi har celebert besøk. Så skal du holde dere da. Og så trodde man at jeg skulle kysse Jakob Oftebro, og da var jeg sånn, ok. Nei, men det var kjempegøy. Han er jo, jeg har lært masse fra den fyren, ass. Hvordan var det å kline med Jakob? Det var nydelig det. Det var fint. Det var hyggelig. Man ser så godt forskjell på Jakob og Freddy, for han er, når han er i karakter, så var det liksom skikkelig bare ta tak i meg og skikkelig røft behandling, og så etterpå så kommer han bort til meg og sånn, går det bra? Er du sikker? Du må si fra hvis det er ukomfortabelt, eller så man merker jo, det var bare veldig trygt og godt egentlig å jobbe med han, og så kysse, for så vidt.